Du, hva spurte jeg Du spurte meg om dette med menneskerettighetene, om det om pågikk dette et med brudd menneskerettighetene? Jeg spurte på om det pågår et menneskerettighetene. menneskerettighetsbrudd på Ja, vi må Kosovo. rette opp i det som Og det, det er et ja-nei. men vi må rette opp i den uretten som Høyesterett har påpekt, og det skal vi gjøre gjennom denne behandlinga av denne saken videre. Og det er viktig for oss at vi klarer å ivareta det som er urfolksrettigheter, og ivareta også det som er reindriftas muligheter for Ok. videreutvikling og en trygg drift. Alle hører at du ikke vil svare. Kan du forklare oss i det minste hvorfor du ikke vil svare? Nei, jeg svarer jo på det Nei, du som gjør jo er ikke det. Du Jo. svarer jo ikke. Jeg spør deg, så det er verdens enkleste spørsmål, og det er Norge, hele Norge er opptatt av. Mener regjeringen at det foregår et menneskerettighetsbrudd nå? Vi skal umiddelbart sette i verk tiltak som gjør at vi oppfyller det som har vært høyesterettsdommen. Og det er det som er Skal en siste gang? Min oppgave, det er faktisk å følge opp det som Høyesterett har uttalt i sin domsavsigelse. Ja, det er det. Og det Og de er sier at det pågår, det, og de sier det er et menneskerettighetsbrudd, et brudd på konvensjonen, og vi skal rydde opp i det. at Vi skal sørge disse for at turbinene urfolks står der. rettigheter blir fulgt, og at vi legger et godt grunnlag for reindrifta i fortsettelsen. Det er vår plikt å gjøre.